sitt liv for at jeg skal få leve. Det finnes intet alternativ. Det nytter ikke å streve, fordi jeg lever som i levitt ifra Guds vilje med livet mitt. Fikk jeg dommen, slik lød den: du skal dømmes til døden. Denne dommen er absolutt, og jeg kan ikke anke. Men når jeg innser at alt er slutt, har Gud en frelsende tanke. Til jorden sendte han Jesus, som tar på seg både min skyld og dom. Og når han drepes uskyldig, blir min dødsdom i stedet. All min dødsangst er nå forbi, den er byttet med glede. Ja, Jesus, hjelp meg å klart forstå at det livet jeg lever nå, det er ditt liv alene. Det er deg jeg skal tjene. Da er det en stor glede for meg, på vegne av Veavågen menighet, å kunne ønske velkommen til denne nydelige mannen ved min side, Roger Hemnes. Gi en applaus. Fantastisk. Martin, takk. Utrolig kjekt å se at så mange har tatt turen her i kveld til vår kirke, til tross for stormen. Vi håper jo at det kirkespiret står når vi er ferdige her i kveld. Det hadde jo vært fint. Ellers, etter det som jeg hører nå, så tror jeg ikke at vi kommer til å lide oss gjennom resten av kvelden akkurat. Så med det så bare gir jeg ord og toner videre til deg, Roger. Vær så god. Vil han gi hver en dag.
del av frid og smerte, hva jeg trenger all min tid. Selv han alle dag og nær vil være for hver særskilt dag med særskilt trøst. Hver en dags bekymring vil han bære, stille stormen med sin allmakts røst. Til din dag skal og din styrke svare. Dette løftet gav han meg. Hjelp meg da stille, blått i dine løfter, Herre kjær, og ei troens rike trøst for spille, som i livet så meg lovet deg. Utrolig kjekt å få lov å være her i kveld i lag med alle dere. Dette har jeg gledet meg til kjempelenge, og det er i forbindelse med en plate som jeg har gitt ut, som heter Himmel. Og de sangene dere får høre her i kveld, det er sanger som er på denne platen. Jeg har tidligere sagt til mange som har lurt på å lese sangene som er på albumet, og mange av dem er sanger som jeg har lært fra jeg var en liten guttunge. Og den sangen som dere skal få høre nå, det er jo en sånn sang. En sang som ja, kanskje har satt seg litt i meg. La meg få høre om Jesus. Og jeg begynte jo tidlig å synge, og begynte i kristne sammenhenger, og da var det ofte sånne sanger som på en måte jeg ble lært å synge. Og det er sanger som betyr og har betydd mye for meg opp gjennom mange, mange år. Sangen, altså refrenget på denne her, kommer på skjermen, så hvis du ønsker å bli med og synge, så skal du få lov til det. La meg få høre om Jesus. Skriv i mitt hjerte hvert ord. Syng for meg sangen om Jesus, herligste sang på vår jord. Den som for Betlehems hyrder
lød fra det himmelske kor. Ære skje Gud i det høye, født er en frelser til jord. Syng for meg sangen om Jesus. Syng den i sjelsdype inn. Syng til hvert ord om min frelser, gjenlyder dypt i mitt sinn. La meg få høre det atter, at han for min skyld har litt. Fristelsens bitreste kvaler, håp og bespottelse titt. Hjemløs og fattig han vandret, lidelsens torn fulle vei. Han bar all min synd uten klage, sådan en frelser har jeg. Syng for meg sangen om Jesus, syng den i sjelsdype inn. Syng til hvert ord om min frelser, gjenlyder dypt i mitt sinn. La meg få høre om korset, hvor han led kjensølsfull død. Vis meg hans grav der i klippen, hvorfra med kraft han seg brød. Dødsrikets porte han sprengte, åpnet til himmelen vei. Førte fra døden til livet, også en synder som sangen om Jesus, syng den i sjelsdype inn. Syng til hvert ord om min frelse, gjenlyder dypt i mitt sinn. Stillelse.
bli. Her og døden jo en vinning.
Tusen takk. Den neste sangen som dere skal få høre, det en sang som heter «I dine vingers skygge». Og det en sang som, ja, som Ingvar, det du som introduserte meg for den. Derfor har jeg spurt han Ingvar om han vil være med og synge på han. Det en sang som handler om det at, ja, som jeg vet jo det at livet går opp og ned for de aller, aller fleste. Og av og til er det godt å kunne skjule seg i Guds vinger. Kunne tenke på at våge stole på Gud, liksom når ting går imot en da. Dette en sang som skrevet av en prest som møtte motgang. Han opplevde at kona hans ble syk. Og da, i denne perioden da, så skrev han denne sangen «I dine vingers skygge». Og hun ble frisk. Utrolig stark historie bak denne sangen her, «I dine vingers skygge». Vingers skygge.
Den første som jeg høyre fikk var mor sin sang ved vakka de mjuke ord til hjarta gikk de kunne gråten stokka de sula med så underlig så stilt og mjukt til sova de synte meg en fager veg opp fra vår vesle stova Jeg ennå titt Når jeg får øyne og kvile Der stend en engel Smiler blitt Som bare jeg kan smile Fantastisk. Tusen takk. Det låter helt magisk. Smør. Jeg tenkte at vi skulle bli litt bedre kjent med Roger. Jeg kjenner jo han godt fra før, så for meg så dette helt unødvendig. Men det jo kjekt for dere å liksom bli litt mer kjent med han da. Jeg ble litt nervøs når jeg så at det var du som skulle lede av dette her, Bjørn Andreas. Ikke sant. Nei, men jeg skal være snill. Jeg skal være snill. Men så skal jeg fortelle en liten fun fact etter hvert, for hva har vi venner til? Ja. Men vi kan jo begynne med å, eller du kan begynne med å fortelle litt om deg selv, bakgrunnen, historien. Og så kjenner jeg, vet du at du har sunget siden du var en liten tapp rundt omkring. Fortell litt om det, Roger, historien.
Ja, det kan jeg gjøre. Jeg begynte jo å synge når jeg var liten gutt. Jeg tror min første opptreden var rundt 28 års alderen. Og jeg begynte jo kanskje på en litt annen måte enn mange andre gutter på 28 års alderen, for å si det sånt. Jeg begynte i loftsmusikken, jeg. Og jeg var tidlig, ja. Så jeg begynte tidlig med det. Og jeg husker min, det som jeg på en måte kan huske er min liksom, offisielt første opptreden. Det må være i Ølmedal, på campingplassen der. Og da var det, ja, da var det friluftsmøte ute på plassen der, for å si det sånt. Og jeg hadde min første opptreden. Jeg husker ikke hva sang jeg sang, men det var sikkert noen sånn Perleporten eller et eller annet sånt. Og ja, så jeg har på en måte alltid blitt dratt med da, i kristne sammenhenger. Sunget mye på gudstjenester, bedehus og på, i frikirker. I Pinsen, der jeg har vokst opp eller hatt det hele ungdomstiden min. Der var jeg aktiv med forskjellige ting og har sunget opptatt en del der. Og så kom jo tida der jeg ble litt eldre og begynte på videregående skole på Skeisvang, musikklinje der. Og ja, det utviklet seg litt der. Jeg var med på forskjellige ting der også. Ja, jeg har gjort møte løye for å si det sånt. Jeg har vært med, jeg har sunget i operakor blant annet. Det var ikke noe helt for meg. Så det var godt jeg kom meg vekk fra det. Og så har jeg sunget møte i begravelser, spesielt kanskje de siste 5 årene eller noe sånt. Ja, det har gått, og så har jeg jo i de siste årene hatt en del konserter der rundt om, så det er utrolig glad i å gå rundt og synge og spille, absolutt. Og siden Ølmedal har det bare gått en vei, rett opp? Ja, det har kanskje det. Og hva gjør du mest av nå, liksom? Hva det du fyller dine musikalske øyeblikk med? Nei, altså, jeg elsker å spille konserter, da. Det gjør jeg, og dette med å spille en sånn type konsert som dette her, det er jo det som ligger min nærmest på hjertet. Det er det ingen tvil om. Å synge sanger som handler om det som jeg tror på, da. Det som er personlig for meg. Jeg er jo en personlig kristen selv, og elsker å synge sanger, og kanskje også lage, som dere hører, en del gamle sanger, da, lage nye drakter på gamle sanger og sånne ting. Det gir meg ganske mye. Så det er kanskje det jeg har sett aller høyest. Mm. Og disse gamle sangene, de har du nå fått inn på en plateprosjekt som du har jobbet med lenge. Fortell litt om plata, hvem er det som har bidratt på den, og hva er innholdet på den plata? Ja, det er jo, det sangene dere får ha nå er jo sanger som er på den plata der. Det er 12 sanger, litt forskjellig, det er ikke bare gamle ting, men det er en del av ting som jeg har plukket med meg opp gjennom mange år, helt fra jeg var liten da. Blant annet som La meg få høre om Jesus, for eksempel, en sang som jeg lærte når jeg var liten gutt. Og så har jeg den sangen som jeg sang med Ingvar her, I dine vinger skygge. Det var en sang som Ingvar introduserte meg for. Og så har det er ganske mye forskjellig på han. Når musikk og sånn, stil og musikalsk uttrykk og sånn, så det ganske mye uforskjellig på det. Jeg liker, liksom å ha, jeg liker å gjøre litt forskjellige ting, og jeg vokste opp med det og har gjort mye forskjellig. Og det jo et album som kom ut for 2-3 måneder siden kanskje nå. Produsert av Rudolf, som sitter rett bak her. En fantastisk produsent, ja. Varm applaus. Han produsent, og han, ja, han kjeder han ikke. Han korer faktisk på plata mi litt, og han spiller bass. Og, ja, han gjør alt mulig, egentlig. Jeg har mange sprøyder, jeg han inne I det studio der. Så han med, og så han Kristoffer, svageren min, han med på plata. Jeg synes vi skal få en god applaus til han også. Han har litt den samme rolle der som han har I dag. Han spiller for det meste orgel på albumet. Og så Ingvar Camilla med på en sang på det albumet der, som dere skal få høre litt senere. Kona mi med, Anne Martha, og ja, det mye, kjempe mye flinke og bra folk der, altså. Så det et album jeg anbefaler på det varmeste. Salgstriks noen. Så, ja. Og det albumet får vi kjøpt. Etter konserten, der ute. Ja. Du tar kort og vips, ja, altså, og cash og alt som er. Du skal alltid bli enige for å si det sånt. Ja. Roger er jo en mann. Roger er jo en mann som veldig dedikert. Har 1000 baller I lufta, har alltid masse ideer og sånn. Så det synes jeg var litt morsomt. Jeg kjenner jo Roger godt, gode venner. Når jeg fikk veta det at hvem andre enn Roger det som tar seg tid I en travel hverdag til å, I stedet for å dusje om morgenen, så tar han seg et bad om morgenen. Før han begynner på jobb. Der ligger han og marinerer seg.
med mobilen I ene hånda og ser gjennom siste døgnets hendelser, og det synes jeg helt fantastisk. Så spørsmålet mitt til slutt, det det som altså, det oppskriften til suksess? Å ha et rolig start på dagen, liksom. Ja, liksom ta et bad og kjenne på... Ja, det funker for meg I alle fall, så... Men jeg vet at det kanskje ikke alle som de glad I å stå opp en time før de skal kanskje på jobb og sånne ting, da. Men jeg synes faktisk det ganske behagelig. Ja. I alle fall I et godt varmt badekar, for å si det sånt. Et godt tips til alle oss som her I kveld, da. Vi gleder oss til fortsettelse, Roger. Den låter helt nydelig. Vær så god. Ja, takk. Den neste sangen som dere skal få høre, det en sang som heter Barn ikke tjener. Og den handler faktisk om at vi av og til, så vi litt sånn... Vi kan fort bli opphengt I på en måte alt vi skal gjøre for Gud, da, ikke sant? At vi skal tjene Gud med alt, liksom, og hele tiden vår skal gå til det. Og jeg kjenner meg godt igjen I det, I menighetssammenheng for eksempel. Hvis du engasjert I det, så vet du kanskje litt hva jeg snakker om. At det mye ting som opptar tiden vår hele veien. Og kanskje ord på dette her med at vi skal forsvare Gud hele veien, ikke sant? Vi skal tjene han, og vi skal liksom være der hele veien. Men vet du hva? Først og fremst så har Gud kalt oss til å være Guds barn, hans barn. Kvile I vissheten om at uansett hva du gjør for meg, du like mye elsker meg for det. Og det det denne sangen her handler om. Barn ikke tjener. Få släppa händerna langs I Du må ikke tro at du skal bære meg Som om jeg må holde stoppe hele tiden Ikke glem at det jeg som bærer deg For å være svak Legg bort din styrke Jeg lever fortsatt selv Når du død Det faren når mitt ord Har blitt ditt yrke Du tenker mest på alle andre Du skal føre Jeg vil holde deg og gi deg av min fred
Men som barnet mitt er du mistelig. Ja, den sangen dere skal få høre nå, det en sånn sang som jeg har plukket med meg for en liten gutt da. Liten gutt. Jeg plukket han fra ungdomstiden min på Pinsen, eller kanskje. Sang som heter Det er et sted, min tanke ofte er. Vi synger så kan han. Og Golgata
Tusen takk. Fantastisk, Roger. Tusen takk. Jeg skal få lov til å lese et bibelvers, jeg. Og det handler om himmelen, da. Og når du synger, så setter du jo meg og litt tilbake til bedehuset i Kopervik, der jeg vokste opp. Vi sång ikke akkurat denne sangen, egentlig, men mange av de andre sång med. Men i Hebreerne 6 så står det sånn. Med løfte og ed, to ting som ikke kan forandres, og Gud kan ikke lyve. Skulle vi ha en mektig trøst, vi som har søkt tilflukt ved å gripe det håpet som ligger foran oss. Dette håpet er et trygt og fast anker for sjel. Herr Roger skal synge en sang som heter Himmelsangen. Og jeg av de som ble rørt til tårer når jeg tenker på himmelen, og i hvert fall når det synges om himmel, om det håpet som ligger foran. Ikke fordi jeg lengter vekk fra dette, men fordi det å se fremover, langt frem, og ha et perspektiv på det som venter foran, gjør noe med dette. Det forandrer hvordan vi lever nå, og sikter langt frem. Når jeg tok lappen, så vinglet jeg for mye, og så sa sjåførlæreren, du må løfte blikket, du må se lenger frem. For når du ser lenger frem, så kjører du stødigere. For du har et mål, du sikter mot noe. Og det målet, det håpet som jeg sikter mot, det er ikke sant fordi vi tror på det. Det er ikke noe vi kan stole på fordi vi er så sterke i troen. Men fordi det er Gud som har lovt det. Fordi det er han som har gitt det til oss. Og det står her med løfte og ed, to ting som ikke kan forandres. Og Gud kan ikke lyve. Han har gitt oss det håpet. Han har sagt hva som venter. Han har gitt oss himmelen som vi kan sikte mot. Himmelsang. Jesus er i himmel.
da skal jeg synge høyt en helt ny sang i himmelen, i himmelen, i himmelen, i himmelen. Ja, vi nærmer oss til slutten da. Vi har et par sanger igjen, og nå skal han Hein bli med på den neste. Det min andre svoger. Han har vært med på plata, og han spiller saksofon, og vi skal synge en, eller spille og synge en sang som heter «Kjære Jesus, min frelser og Herre». Utrolig vakker, fin sang, som jeg også lærte når jeg var en liten gutt. Kjære Jesus, min frelser, min Herre. Du Guds mektige enbårne sønn, deg alene jeg ønsker å ære, for min sjel er du herlig og skjønn. Det er lengsel i sjelsdype inne etter mere å tjene deg her. Så jeg sjeler for himmelen kan vinne, vær fylt av din kraft hvor jeg er. La din hellige ild stadig brenne til ditt velbehag. Må oppstandelseskraften jeg kjenner på min vei til hver eneste hjemme meg i dine vunder og frimodig fortelle
Wow. Helt magisk. Helt magisk. Da gjenstår det bare for meg å kunne takke så inderlig for det vi har fått i kveld, Roger. Det du har delt av deg selv og dine evner og talenter har vært mektig å høre på. Helt nydelig. En stor applaus til Roger, folkens. Wow. Veavågen menighet har som et satsingsområde sang og musikk. Det betyr mye for oss. Vi tror at Gud i sang og musikk, at han kan treffe folk gjennom det. Og Roger ikke et unntak. Det kjenner vi sikkert alle på kroppen. Men det ingen selvfølge at vi kan holde på sånn som dette. Så at folk støtter opp om konsertene, nesten fullt hus her i kveld, det betyr vanvittig mye. Og det helt avgjørende for at vi kan arrangere sånne konserter som dette. Til slutt så vil jeg bare si og oppfordre alle til å gi masse penger i kveld, fordi dette handler ikke om Veavågen menighet, det handler om noe større, det handler om en global menighet og en global kirke som vi alle er en del av. Og alle kan være med og bidra i kveld til den globale kirken og tjenesten som Lara og Chaloa skal inn i Afrika. Det er stort, og det er wow. Vi må bare gi, fordi det er ja, applaus. Det er deg, det. Virkelig, altså. Og så vil jeg takke alle som er engasjert, alle nydelige musikere. Det er jo bare helt vanvittig med talent som står bak meg her, som bare øser ut av seg med sine gudgitte gaver. Helt magisk. Takk til flinke lydmenn, organisatorer, produsenter. Det er så mange som er engasjert i et sånt arrangement som dette her. Før vi kan komme og sette oss ned og nyte, så er det så mange baller som er i lufta som skal landes. Så ja, bare husk på det, folkens, når dere kommer og setter dere ned på et sånt arrangement. Det er så mange som jobber masse for at dere skal få en god opplevelse. Så takk til alle og enhver. Takk for en magisk kveld. Nå skal Ove, vår kjære prest, komme opp og lyse velsignelsen. Det var en gudstjeneste, Roger. Veldig bra. Du har ledet oss nærmere Gud. Så la oss avslutte sånn som avslutter en gudstjeneste med å reise oss og ta imot Herrens velsignelse.
Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Hjertelig takk. Da må jeg få lov til å si noen fine ord om kirken her. Tusen hjertelig takk for at jeg fikk lov å ha denne konserten i lag med dere, kan vi vel si. Det har vært planlagt lenge. Utrolig kjekt. Og så må jeg også få si det at jeg kjenner jo mye av dere, altså mange av dere som går her, og det en fantastisk flott menighet dette her. Utrolig kjekt, og jeg føler meg alltid velkommen når jeg er på gudstjeneste her, ikke dere. Så det skal dere ha, det må dere ta til dere. Utrolig inkluderende og flotte menighet. Vi skal ha en siste sang, og dette her en sang som utgangspunktet, når jeg ville ha denne med, så tenkte jeg at jeg måtte ha noe som ligner litt på gospel. For det at jeg vokst opp med cowboyhatt, nesten. I hvert fall voldsomt vokst opp med countrymusikk, da, og alltid vært liksom, glad i det. Liksom. Og så gifte jeg med Anne Martha, og hun ikke glad i cowboymusikk. Hun er utrolig glad i gospel, sånn at jeg på liksom, med tid og stunder da, så har jeg på en måte blitt litt utvasket, kan du si. Så nå er jeg glad i gospel, og hun er egentlig litt glad i country da, faktisk. Så det er litt pussigt, men det er sant. Men det var liksom det som var litt av tanken med denne sangen her, at jeg skulle ha en gospelsang. Og en sang som heter Power in the Blood, tenkte det var bra greier. Men av en eller annen grunn så blir han litt cowboy allikevel i kveld. Så ja, dere må i hvert fall, hvis dere har lyst, så skal dere få lov til å reise dere opp, og dere kan bli med og synge på denne, klappe, være med og reise dere opp. Men mens vi står og klapper, så må jeg få lov til å presentere gjengen vi har med oss her. Vi kan begynne helt bak, det er Odd Are Larsen som styrer lyd. Gi han en kjempeapplaus. Utrolig bra, Odd Are. Ikke alle som ser det i gang, men det dunster litt røyk her av og til, og det er litt lys på siden, og det ser dere i alle fall. Det han Ståle Drivende som styrer dette greiene her. God applaus til han. Og så har vi den eminente pianisten ut på siden her. Det Hans Petter Tangen. God applaus. Min kjære svoger, må dere gi en god applaus til. Kristoffer Tangen. Og så er det jo Ingmar Camilla da, som alltid er positive til å bli med, og alltid synes det kjekt å synge. Jeg synes det knallkjekt å synge i lag med dere, alltid. Takk for det. Og så sitter der en kar bak i hjørnet her. Det er kanskje noen som kjenner ansiktet hans igjen, og det på Helgelandsmusikk i Haugesund. Han jobber der, og jeg tar eksperten deres på en måte. Og du kan si at han har loppet meg for mye penger. God selger, Jostein Mare. Og på trommer bak meg her så har vi en kar som heter Sven Liodden. Gi han en god applaus. Og sist men ikke minst, produsenten av plate, og dette Rudolf Fredli.
and snow. There is power in the blood. Yes, there is power in the blood. Sin stains are lost in its life-giving flow. There is wonderful power in the blood. Tusen takk. Det var bare 12 sanger på den platen, og alle spilt. Men, ja, skal vi synge en sang til da? Ja? Ok, da må dere bare stå, altså. Ja, denne her. Ja, denne kan dere, ja, denne kan dere for å si det sånt. Men dere kan kanskje ikke på engelsk. Den heter How Great Thou Art. Store Gud, altså. Så teksten kommer på veggen, i hvert fall på refrengene.